Her har vi den nye AA20, nye Powerisen med oppladbart batteri og ekte dobbeltfunksjon. Med den gamle så var vi nødt til å først gjøre sånn, og så måtte underlista stoppe på nedre stopp, og da kunne vi frigjøre øvre endestopp. Men hadde vi gjort det, så kunne vi ikke da flytte på underlista før overlista, eller bevegelig overlista, var tilbake igjen. Men nå... Nei, det var feil knapp selvfølgelig. Nå kan vi gjøre det. Vi kan til og med få den til å møte. Jeg trykker ikke på noen ting, så er det nødstopp. Den stopper. Vi kan for eksempel kjøre den litt opp. Og så kan vi late som vi skal prøve å få den til å krasje igjen. Jeg rører den ikke. Nok en gang nødstopp. Sånn funker det hele veien. Så nå har vi endelig en reell dobbeltfunksjon tilsvarende BB24, men vi kan ikke få den på app. Dessverre. Ikke enda i hvert fall. Nå kjører begge to samtidig også.